finnes ingen båtforbindelse mellom Tyrkia og fastlandshellas. Så hvis du kommer med motorsykkel, så må du ta en av disse små ferjene over til en av de greske øyene, og i mitt tilfelle Kios. På kaia på Kios var det skikkelig trangt. Og bare så vidt det var plass til alle de som skulle i land. Og jeg rota meg straks som en gang inn i smågaten i Pyrgi. Kios var et eldorado for motorsykkelkjøring. Masse svingete små veier i fantastiske omgivelser. Kvelden var det klart for ferge inn til Pireus sammen med mine nye italienske venner. Det er veldig lett å bonde med andre som også er ute på tur. Det mangler liksom ikke noe å snakke om. Korintkanalen skiller Peloponnes fra fastlandet. Den stod ferdig i 1893, men allerede keiser Nero hadde begynt å grave her. I dag er den for smal til annet enn små turistskip. På nordsiden av Peloponnes går det nesten 3 kilometer lang bro over til fastlandet. Turen vestover fortsetter gjennom et utrolig kult lagunområde med solongi, med saltutvinning og fiske. Før jeg til slutt ender opp i Paleorca, kanskje det fineste stedet jeg noensinne har bodd. Now, I'm happy that I had all these gravel courses. Fun. Google Maps. He knows a lot of strange roads. På ettermiddagen kom jeg til Meteora. Her har det bodd folk i tusenvis av år. Og siden 1300-tallet har munker bygd klostre oppå disse høye klippene. Og adkomsten har vært via stiger som er bundet sammen, eller blir heist opp i nett med flere hundre meter lange tau. I have just passed 10,000 kilometers on this trip. That's more than I normally drive in a whole year, maybe 2 years. Fått så mange advarsler om gærne albanske bilister, men i virkeligheten så var det ganske så fredelig. I Sarandé møtte jeg Mette, som har flydd til Korfu og kommer over med båt sent på kvelden. Velkommen til Sarandé. Takk. Vi roer ned som turister et par dager, før vi gir oss i kast med turen oppover langs kysten. Det er litt annerledes å være 2 på sykkelen. Mette er flink til å være passasjer. Hello. How are you? By motor? Yes. By motor, 15 euro. Når vi kjører inn for å se på kilden The Blue Eye, velger vi å kjøre inn. Det er litt flaut, men det er ikke bare å sette igjen sykkel og utstyr lange veier unna. The Blue Eye er helt nydelig.
Det flommer opp glassklart vann fra en kilde ved foten av fjellene og renner videre nedover i dalen. I Gjirokastër klarer vi å rote oss opp i noen smale, svingete, stupratte, såpeglatte sementveier oppe i Øvrebyen. Vi kom oss helskinna ned igjen, men du verden, det var med hjertet i halsen. Og for en gangs skyld så er vi litt kulturelle, og besøker den store borgen som ruver over Gjirokastër. Det er en interessant historie med det amerikanske jagerflyet som står utstilt oppå borgen der. Det finnes to konkurrerende fortellinger. Enten hadde amerikaneren nødlandet frivillig, eller så hadde han blitt tvunget ned som spion av det albanske luftforsvaret. Det siste alternativet passet det albanske kommunistregimet best, selvfølgelig. Fjellene var spektakulære, og været var ganske dårlig, og natta tilbrakte vi i Orikum med storm og strømbrudd og nødgeneratorer. Det regnet så kraftig at da vi kom til Durrës, kjørte vi med vann til langt opp på støvlene. Det var faktisk vanskelig å gire. Det var i grunnen bare én ting å gjøre. Stille takeaway, kose med hotellhunden og ta en tidlig kveld. Å la planleggingseksperten Furkot bestemme ruta er veldig ofte veldig bra, for vi kommer en hel del steder vi aldri ville funnet på å dra selv. Og andre ganger kan det bli litt i mestelaget når Furkot på død og liv skal unngå de store veiene. Shkodër er en veldig flott by, der den ligger omkranset av elver og vann. Og over byen ruver en stor og flott borg, hvor vi fikk overvære en slags lokal variant av Mesternes mester. Været fortsetter å ikke være helt på vår side, så det blir en del sånne stopper hvor vi søker ly for regnet. Greit med en kopp kaffe og litt kos, da. Vi fortsetter i rolig tempo oppover langs Adriaterhavskysten. Her ligger det fine byer som perler på en snor opp igjennom. Det er ikke fritt for at gamle Bjelland koser seg ganske så bra. Vi kjører ganske høyt oppe gjennom nasjonalparken Lovshen. På den andre siden får vi en spektakulær utsikt over Kotor Bay og en vei som minner om Trollstigen nedover. Her er det trangt om saligheten, altså. Segnovi blir siste stopp i Montenegro. Dette snåle, men ganske velfungerende lille landet, som ikke er EU-medlem, men likevel har euro som valuta. Vi kjører forbi Dubrovnik, høyt oppe i åsen.
Det er en by vi fryktelig gjerne vil besøke, men det får vi komme tilbake til senere. Nå er det alt for mye folk. Denne dagen havner vi helt ut på spissen av Pelješac-halvøya i Loviste. Hotellverten kommer løpende og sier: «Sett fra dere sykkelen, kom og sett dere, her er øl og vin på huset.» Det er hyggelig velkomst. Om kvelden serveres det grillet fisk som er fanget rett utenfor brygga. Gjestene er oss, og noen tyskere og noen briter fra seilbåter som ligger på svai utenfor. Loviste var helt fantastisk, men vi må videre, dessverre. Bosnia-Herzegovina har knapt nok noe kyst, bare en liten korridor ut ved Neum. Den splitter faktisk Kroatia i 2 deler. Så for å slippe å kjøre gjennom Bosnia-Herzegovina, som ikke er EU-land, så har de laget en svær bro over fra Pelješac-halvøya. Vi hadde 10 fine dager på Balkan sammen, jeg og Mette. Hun fløy hjem fra Split, og så var det bare transportetappe hjem for meg. Now I'm starting up on the long 2,500 kilometers ride back home. It seems like ages ago since we camped in the Dolomites. And now I'm at the final step. Free passage. Cool, Schengen. It had to happen. I had a nice start going through Croatia and Slovenia, but as I entered Austria, it started to rain. For meg som hadde all heten fra Tyrkia i kroppen fremdeles, ble det en lang, våt og kald tur opp gjennom Østerrike og Tyskland. Med dagsetapper på 90 mil var det ganske deilig å komme fram til hotellet om kvelden, altså. Turen gjennom Danmark opp til København var fort unnagjort. En liten pause på bakeriet måtte jeg jo ha. Den gamle dama som satt der syntes sykkelen min var kjempetøff. Mye tøffere enn den røde knallerten som sto der. På brygga i Oslo var det varm velkomst av Gaute som var kommet først hjem. Erik er fremdeles i Iran. Så var det hele over da. 14 land, 13.500 kilometer, et tonn av erfaringer og opplevelser. En kjempestor takk til Gaute og Erik for å ha vært det perfekte reisefølget på den turen. Positive, tolerante, rause og omsorgsfulle. Kort sagt, de beste.